Når vi heiser opp, så tar vi kvarsin i... Kvarsin inne? Ja. Bare vent litt i gang, så jeg får det. Jeg er faen min, jeg kan. Jeg vant til helvete nå. Så den har du deg, mamma. Jeg har ikke skjedd. Hvis det blir for kortet her, så vil jeg ha en på det blå tøvet. Den er knyttet opp i deg. Har du noe da? Ja, det var kjempebra. Jeg er ikke da, faen. Fy faen. Tre da først på høvet. Og så tar du høyre forfot inn i. Det er vel ikke så rart. Det er de feil. Du må ta den andre opp på ryggen. Det er snor på den som skal rundt. Er det ikke det? Det er en sånn klips. Den der største løkka skal over høvet. Ja. Sjå, hva bra hun er. Ja, det er altså verdens snilligaste vind. Sånn, ja! Ja, så må du bare få stramme den under brøstet. Ja. Høyre forfot skal i... Sånn. Der, ja. Det er lett å se. Nå får du tøve på feil sida. Ja, da. Ja, det kommer munnen. Det er bare løft etterpå. Ok. Ja, der tøve. Jeg er sikker på hvordan feil sæla, det ser jeg. Jeg er sikker på sæla i feil påse. Jo, det var det. Prøv å se på bakparten. Nå er feil påse. Nå er feil påse at sæla, det ser jeg. Ok. Sånn, ta og vit bort. Jeg undrer du har kanskje hjemme her, så... Veldig lett for en hund, ja, det er ikke bare det. Nei, det er en andre tøve. Ja, da blir det liggende under buken. Det er tøve, kan du på andre siden. Den skal opp på øversiden. Ja, det er på øversiden. Ja, det er inne, ja. Det er på øversiden, og det her er på undersiden. Ja, vi tar det på øversiden også. Det her også, imellom dette. Ja, bakom. Prøv da. For du vet at... Ja. Den er helt rundt. Ja, det kommer på ursida uansett. Dere må løfte mest i det her, tøvet. På det her, ja. Ja. Åja, det blir under uansett. Ja, det blir da. Ja, ok. Ja, men dere har noe. Ja, det er bra. Mest fremme. Mest fremme. Hun kommer. Nei, hun kommer. Hun kommer. Får du få hit, da? Ja, det går ikke. Det er oppe. Åh. Det er oppe. Hvordan går det med det? Kjenner du det opp? Ja, jeg kan jo gå og se på det andre tørnet her borte. Ja, ja, det kan du gjøre. Ja, det var jo... Kom, du hadde vi vært på feilet. Ja,